Hei og hjertelig velkommen til boklansering av designernes historie, helt fortalt av dem selv. Mitt navn er Ingeborg Tanne Jonsen. Det er deg som har ledet prosjektet og begynt med det her i mai i fjor, altså i 2023. Og har holdt på med det da frem til februar i år. Måten vi har gjort i det arbeidet er å være 10 designere som blir enige om et tema, og så har jeg vært en lagleder som da ble med, både fordi han var jeg som jobbet frem konseptet, men også fordi at folk syntes det var hyggelig, så det synes jeg jo pris på. Og den laglederen har da ansvaret for å ha prosjektet i hånd. Så jeg har satt opp møter i god tid på veien. Blitt enig om hun som har hovedansvaret for økonomi, gjerne lagleder. Og i det tilfellet her så hadde det vært jeg som hadde vært nødt til å ha ansvaret for det. Fordi jeg har litt personlige begrensninger i forhold til økonomi og budsjett. Og så er det, når man skal begynne å produsere tekster, så er det jo greit å være noen som ikke har kjennskap til prosjektet for å lese gjennom tekster og sånn. Og grunnen til, hvis jeg skal gå tilbake litt til tema, så er grunnen til at vi har vært å gjøre det her i utgangspunktet var jo for å se litt på tidsklemma, og hva det er som gjør at folk ofte har det så sinnssykt travelt og føler at de må ta på seg mer inn enn de klarer å få til over lengre tid. Og det gjelder, jeg har vært borte det selv, og det gjelder nesten samtlige jeg har snakket med på et eller annet tidspunkt. Så da tenkte jeg at da må vi sette oss ned og så prøve å finne en prøve å finne en slags oppskrift da, på hva som gjør at den havner der, og hva man skal gjøre, ikke minst for å unngå å havne der egentlig. Og i hvert fall med tanke på andre kolleger, så må da dessverre ha en tendens til å havne i dragsuget. Så er det kanskje et av de viktigste punktene, å bruke pengene dine på det som er viktig. Også ikke brukt mye penger på markedsføring og illustrasjoner. Den illustrasjonen som dere ser her er jo en vektorbasert gratis illustrasjon som en av bare endret fargeren på, og litt bevegelsesmønster for å få det til å passe inn i konteksten. Og det å så bruke det er undraw.com. Jeg kommer til å legge til en litt sånn ressurser sånn i beskrivelsen på YouTube, så det er bare å sjekke ut etterpå. Men det er det jeg også har brukt i forhold til illustrasjoner, og det er helt gratis. Og så har jeg også markedsført på våre vanlige sosiale medier. Et eget ønske, og noe mer enn jeg trenger det egentlig i våre dager. Og så er det fin gode folk som ser potensial i prosjektet ditt, og ikke nødvendigvis økonomisk verdi, og det er kanskje at du viktig sånn avslutningspunkt, for ja, man vil gjerne selge bøker for penger, men det hjelper ikke hvis ingen leser det, og hvis ingen kjenner seg igjen i det som blir lest. Sånn at det vi har fokusert mest på her er jo at det skal være gjenkjennbart det innholdet som blir presentert, og så for den andre vurdere salgsverdien. Og vi håper jo, eller jeg håper jo, at dette skal bli en serie etter hvert. Nå har jo jeg gjort min turn, så nå gir jeg den stafettpinnen videre.
Men vi håper jo at det skal bli en bokserie, og da er det òg veldig viktig at man finner folk som på en måte bryr seg litt mer om innholdet, da, enn om at en potensielt skal selges for mye penger, for da blir det mye interessekonflikt og ut og går fort. Det har vi i hvert fall erfart. Når det er sagt, så følger både Gyldendal og Aschehoug det prosjektet her med veldig stor interesse. Og de har jo lang erfaring med å se begge deler, da. Altså, de ser både potensialet i teksten, men òg i salgsverdien av det. Så der har du jo egentlig the best of both worlds. For den som har muligheten til det. Kan jo jeg si litt om den rollen jeg har hatt som lagleder. Vært gjengle, men ikke mer enn du sjøl syns er ok. Og der har jeg brent med et par ganger. Det er jo litt typisk i forhold til at du skriver en bok om tidsklemma. I det arbeidet her så har vi brukt en del anonyme kilder, og det er ikke nødvendigvis for at folk ikke tør å stå fram, men det er rett og slett for at det er enklere. Folk syns det er enklere å fortelle da, hvis de slipper å bruke sitt eget navn, og spesielt da firmanavn i tillegg. Det er noen som har gjort det, men de hadde samtykka til det over lengre tid. Sånn at de som står i takkelista, har jo vært med på prosjektet med viten og vilje. Altså ikke for å fortelle sin historie, men for å se over teksten og se om det er noe som de syns er gjenkjennbart, da. Og det har vært så stor hjelp, så tusen takk for det. Men det vil da òg da si at som lagleder så skal du være tilgjengelig for ganske mye folk. Sånn at du må på en måte sette av kanskje halvparten av den tida jeg har brukt i skriveperioden, er å berolige folk på at det her kommer til å gå fint, på en måte. Sånn at det er nok kanskje det jeg har brukt mest tid på. Som jeg ikke så for meg at jeg kom til å bruke tid på før å starte. Men det er litt sånn at folk syns det er ubehagelig å ta opp ting som kan være ubehagelig å høre. Og ledere syns det er ubehagelig. Men når mange syns noe er ubehagelig, så bør de jo tas tak i, på en måte. Så det var liksom der. Det er liksom de vurderingene vi har gjort, da. Da vi har vurdert hva skal vi ta med, og hva skal vi ikke, så er det de der vi er på en måte lærer, da. At når mange nok kjenner på den der litt sånn 'Å, det her skulle jeg vært endra på', så er det jo greit at noen faktisk tar tak og gjør det. Ja, og litt tilbake til det som snakka om han. Det er jo ikke for å henge ut et spesielt firma eller en hel bransje alt også skrive i denne boka her. Det er jo for å ta opp et viktig tema. Sånn at det håper jeg folk forstår når de leser teksten eller leser boka. Og det er litt derfor hun sier det som bok og ikke som en bloggtekst. Fordi da, når folk leser ei bok, så har de mye bedre tid og mye bedre forståelse av innholdet. Pluss at det er rent noe kommentarfelt. Og det er jeg personlig veldig glad for. Sett av en realistisk tidslinje, og det er jo altså, hvor lang tid tar det å skrive en bok? Det kan ta alt fra 6 måneder til 3 år. Så vi hadde brukt en sånn fin
mellomting. Vi har da brukt 10 måneder på å skrive ei lita bok på ca. 30 sider. Og det er faktisk så lang tid det tar. Når du skal skrive om et litt betent tema, og så ivareta hensyn, og så skal en i tillegg ivareta egen motivasjon til å gjøre ferdig prosjektet, så er det den tida det tar. I en Røde Gylden av Lasker så sier jo dem at en god bok tar 6 til 12 måneder å skrive i den størrelsen vi her snakker om. Så sånn sett så er vi jo godt innafor. Og så gjelder det jo da å ikke gå oppover for stort. Vi hadde valgt å skrive en kald håndbok. Litt sånn som Easy All var. I forhold til hvordan man kan unngå å havne i litt sosiale klinsjer. Som det jo ofte blir når man havner i en tidsklemme. Og så kommer vi til den litt morsomme delen, da. Når ting begynner å bli ferdig og man skal begynne å promentere. Sånn ser da designernes historier ut på mobil. Og så kan du da åpne den i Kindle, du kan åpne den i Apple Books. Altså alle bøker som Unnskyld, alle apper som kan lese en e-bookfil. Kan man åpne designernes historier i. Så det er egentlig bare opp til deg sjøl å velge. Grunnen til at boka er gratis, er som sagt fordi jeg har noen begrensninger personlig på hvor mye jeg kan tjene i løpet av en måned. Men når konseptet nå da fristilles, så vil jo ikke det være et problem lenger. Forhåpentligvis, da. Jeg forklarte at jeg skal ikke legge skjul på at det hadde vært greit å Det er jo et produkt jeg syns det hadde vært greit å ta betalt for, men sånn er det. Det må jeg bare forholde meg til. Alternativet hadde vært at det ikke hadde blitt noen bok, så det lever jeg godt med. Men det er jo alltid hyggelig å se et prosjekt ferdig, uansett. Så kan man jo si, ja, men er det behov for en sånn type bok? Ja? Og når en ser det bildet her, så tenker jeg at det tar det sitt tydelige språk. For den som ikke kjenner til e-boken.no, så er det da Norges største nettbokhandel for digitale bøker. Og så kan en si, ja, men hvor mye digitale bøker finnes det? Og bare i fjor så var over 75% av det totale boksalget i Norge var digitalt. Så med andre ord, det er på høy tid at en sånn type bok kommer. Så kan jeg jo si litt om de prosjektene som er omhandla i boka. Og da er det som jeg sa i podkasten til Designerhjertet i forbindelse med promotering av boka, da har jeg vært så heldig å fått være med å være konsulent for Den Norske Turistforening og Rådet for psykisk helse, så en klapp til dem. Der jeg da fått være med som konsulent, interaksjonsdesignkonsulent, og lagd 3 apper. Den ene handler da om for Rådet for psykisk helse, om en kronisk depresjon, som jo kan være en litt alvorlig diagnose hvis man ikke får behandling for det. Der skal du da hjelpe vedkommende med å få det litt bedre med seg sjøl og en litt bedre hverdag gjennom dialog, da. Den dialogen foregår jo gjennom filmen, så det er ikke en live dialog. Det har jeg fått mye spørsmål om etter at det ble publisert.
Det er den dialogen du på en måte fører gjennom filmen, da. Så det er jo et filmmanus som er skrevet, og så tar du interaktive valg ut ifra det. Og det gjør òg, vil jeg påstå, at man får en litt større forståelse for akkurat den diagnosen sjøl. Så har jeg aldri hatt noe behov for noe hjelp fra psykiatrien. Og klart at når man da får vært med på et sånt type prosjekt, så får man jo litt større forståelse når det er en venn som er relativt ukjent, eller var i hvert fall før jeg begynte. Den andre handler da om sosial angst. Det var ikke noe sånn at det er i hvert fall ingen som kan beskylde det Ingeborg for å ha, og det tror jeg er det rette. Men det handler da om når du skal gå på noe som en så dagligdags som en handletur, og så får du da forskjellige oppgaver underveis, der du da skal sperre med hjelp i kassa, du skal sperre med hjelp til å få plukka ned varer og litt sånt, som kan være utfordrende da for de med sosial angst. Og så underveis så får du da en simulering på hvordan det er å få et angstanfall. Og så skal du prøve å komme deg ut av den situasjonen, da. Og så det som er litt artig, er at de som da har den diagnosen også, da bruker det her som trening. De får jo da poeng ut ifra hvor godt de klarer den øvelsen. Også når de har oppnådd en viss poengsum, jeg tror det er ca. 500 poeng, så får de gavekort på kino. Som vi andre syns ofte er veldig hyggelig. Men det var en som sa at det nesten føltes ut som en straff å få gavekort på kino. Så det nesten sier jo litt, da. Det er jo en litt mer humoristisk greie. Men det sier jo litt om hvor djupt sånne ting sitter. Når det da føles ut som en du har gjort en utfordring for deg sjøl, og så får du en belønning, og så føles det ut som en trapp. Vi trodde jo vi bare var hyggelige. Men det har med innsiktsarbeid å gjøre, så det tar vi. Men de aller, aller fleste syns det var hyggelig, da. Men det er litt morsomt bilde, da, syns jeg. Og den tredje appen handler om noe helt annet. Det er Den Norske Turistforening som har vært med og laga den. Eller som har ønska å lage den, jeg vil rett og slett si. For det er ikke lagd ennå. Det handler da om at de vil at alle skal få en god turopplevelse. Og at de skal få oppleve toppturer, for der er vi mer inne på min banandel. Altså, jeg sitter jo i rullestol, og da sier det seg sjøl at det er litt upraktisk å gå på Glittertind eller Svolværgeita eller Preikestolen. Men det har jeg jo muligheten til nå gjennom da Apple Vision Pro og andre typer VR slash AR-headset, som da gjør det mulig. Den fungerer da sånn at man går i anførselstegn i 15 minutter. Og så da går du med en sånn avatar oppover fjellsida, og så går det 15 minutter, og så får du sett utsikta av den lokasjonen du har vært, da. Nå er det fire lokasjoner som er tilgjengelige. Det er Glitterin, og så er det Svolværgeita, og så er det Preikestolen, og så er det Snøhetta. Det er de fire som er tilgjengelige per nå. Eller som er under produksjon. Alt etter sånn. Og så er
Jeg vil rett og slett at du skal få muligheten til å kunne gå på tur i din egen stue. Det her ønsker jo målet til turistforeninga er jo å få mindre redningsaksjoner, men også det at flere skal kunne få oppleve turglede, da, uansett funksjonsnedsettelse eller funksjonsevne. Så det er jo veldig fint, syns jeg. Og så syns jeg personlig òg at det har vært veldig fint å få lov til å være med og gjøre noe så meningsfylt, da. I forbindelse med arbeidet til boka òg, men òg utenom boka. For det er jo fort gjort at sånne plattformer blir en veldig sånn gaming slash underholdningsplattform. Men her har man på en måte tre apper som viser at det går an å bruke det til noe litt mer samfunnsnyttig, og det er noe som jeg personlig setter veldig pris på. Så var det promoteringa, da. Som jeg var inne på innledningsvis, så har vi da bare brukt sosiale medier. Våre egne. Så det er egentlig veldig greit. Vi lagde en video som da vi ser går her. Som da er lagd med Adobe Firefly og Adobe Express, tror jeg det heter. Så det er det. Oi sann. Og så har vi da en flyer som er lagd med Adobe Express. Så da gjenstår det egentlig bare for meg å si god lesing. Og tusen hjertelig takk til alle som har bidratt til prosjektet. Både anonymt og med fullt navn. Uten dere så hadde det ikke blitt noe bokprosjekt. Det er det ingen tvil om. Hvis det er noen som har noen spørsmål, så er det bare å sende det til designerhjertet@gmail.com. Så ønsker jeg dere en fortsatt fin dag og riktig god lesing.